Jeg føler meg så liten når jeg sitter her, at det er fantastisk. Det er den beste investeringen her. Fint skal være. Hvor er det på tur? Nei, vi må skifte batteri, Garo. Stått på tenninga. Ah, ja, satt den gjennom. Vent da. Ja, altså, vi kommer nå hit. Det, vi vet jo det at det er ikke noe motor i det her nå. Og jeg er nå veldig spent på å se om det her i hele tatt virker. Åja, satt den, ja. Fyr, tenker jeg. Hva faen var det bra nok? Jeg gruer ikke at jeg la Ådne og Robin få prøve første kjøreturen, ja, fordi at jeg synes de har vært ganske flinke til å stoppe på for å få dette her i havnen. For det har ikke vært for dem nå, så har ikke det vært det nå. Derfor så vil jeg gi den æren at de skulle få lov til å prøve først. Der går det ikke. Hei da. Hva tror du han var? Nei, det har jeg ikke. Ja, det er full gass. Ja. Det er vel original 2 liter, så vet den aldri kan jo gå. Det blir en runding, og så ser jeg på. Batteriet ligger der borte. Nei, andre skier. Andre skier. Andre skier. Batteriet har du der? Du godkjente du først skriver. Det er angre. Angre eller ingenting? Ja. Ja. Jeg tager på at det er bare 150 hester, og kanskje 30 gått av på pensjon. Altså. Det ble en par runder. Der! Yes! Det begynner å messe litt flaut, men det virker nå. Det ble en par runder. Det hadde ikke kjørt rundt, jeg hadde vært for det. Men jeg prøvde å smette inn andre gear, men det gikk ikke. Men første. Altså, jeg skal ha mer ut på, ja. Vi må bare få mer diesel på bilen. Det var for lite bensin, så fikk fuel cut, og det er ikke særlig artig da. Da mister du turt der, og da får ikke til å spinne. Så enkelt det, bare. Men nå skal vi få kvitt det problemet. Over all forventning, men får fremdeles ikke til andre gire, så blir det bare første gire, så vi får ikke mer rek enn det vi klarer å lage der. Fy satan! Da er det motor! Da er det motor, ja. Ja, må prøve en tur. Det blir bra. Nei, jeg vet ikke. Men... Det handler ikke om å vinne, Kåre. Nei, det er ikke. Det handler om å ha artig. Sånn. Ja,
akkurat så mye motor, men det er bare salt han har det. Ikke mer ære med det. Gummi og det som er. Kapsen for. Ja, da bilen er mer skadet. Ja, film med temperaturen nå. Nei, koka ikke. Ja, det ble en par runder. Koka så galt at nødblinken slår seg på, eller? Ja, hun kan skjøre ut på siden også. Herre min hot! Ost! Ja, ja. Men det skal være. Kan ikke ta banen før det smal? Gjorde noe det nå? Gjorde noe ikke det, eller? Nei. Ja, men skål. Da er jeg lykkelig. Ja, synes du om Daniel i dag? Det har vært dritmoro. Ja, det var så jævla artig. Han står nå i regn, jo. Han er enda ikke noe superbil, men... Vi fikk nå i hvert fall bare prøve det litt. For alt som vi har gjort å stille opp her og det vi har gjort i garasjen og alt som det er, det er kommet fra blod, svette, bensin og mer til. Og det har gått egentlig pang, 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 veldig fort. Og nå står vi her, faktisk.